I don't feel very comfortable because the neurosis, my neurosis is Somali neurosis. I'm attached to the country. I think about it, eat it, sleep on it. I think all the time, I'm obsessed. Her I bakgården min møtes mange ulike kulturer. På denne siden så bor det nordmenn, og så på den siden der bor det folk fra mange ulike land, også fra Somalia. Men møtes vi egentlig? Nei, vi gjør ikke det. Vi handler I samme butikk på hjørnet. Vi kikker over til hverandre om kvelden når det mørkt, men vi snakker ikke sammen. Det veldig mye mistenksomhet og skepsis mellom nordmenn og somaliere. Kan en somalisk roman gjøre at vi blir litt mindre redd for hverandre? I bokprogrammet I dag møter du tre somaliske forfattere som vil åpne dører. I assumed you wanted coffee because in your books everyone drinks a lot of coffee. Yeah, yeah, but you know, depending on what kind of coffee you get. Yeah, what kind of coffee? Well, I would like, latte, if there is. Single or double? Single is fine. But you travel so much. Isn't it very tiring? It's a miracle. It's a miracle that I write. Yes. Thank you. You're welcome. Normally, isn't it given in glasses? It depends, I think, if you do like a French tradition or an Italian one. Nuruddin Farah en av Afrikas fremste forfattere I dag, og nevnes gjerne som kandidat til Nobelprisen I litteratur. 64-åringen belest og bereist, og koser seg tydelig når han får treffe sine lesere verden over. På norsk finnes romanene Lenker og sprukne landskap, og Knuter kommer til våren. Farah debuterte I 1970 med en roman om en nomadjente som flykter fra familien. De har lovet henne bort til en gammel mann. Nuruddin Farah opptatt av kvinners og barns skjebner, og så god til å skildre kvinner at flere lesere har trodd han kvinne. Kaos og frykt I det krigsherjede hjemlandet også viktige temaer for den somaliske forfatteren, som har levd I eksil siden 1974. I was in England doing a postgraduate degree in theater. Yes. Yeah. And on my way back, I discovered that it was unsafe for me to return to Somalia because a month earlier I had published a novel called A Naked Needle, my second novel, in English, in London, and it upset the regime. I was threatened with instant detention if I returned. It's a very silly novel. I was then eventually, when I wrote Sweet and Sour Milk, was then sentenced to some sort of form of death if I'd returned. I didn't return. No. I didn't go because I thought, not because I was afraid of death, because I'm not. No. No, no. Because, you know, when your time comes, you go. And the world can't have all of us, you know. Somebody has to die, another one has to be born. But the important thing is, I thought I had another book in me. And then every time I finish a book, I always say to myself, I have another book. And I finish an article and I say, I have another book. And that's how I continue, writing, writing, writing. Hva snakker du om? Jeg værer fare. Det det jeg snakker om, sa Aflave. Jeg skjønner ikke hva du mener. Værer du fare nå? Spurte Jeble. Han ventet ikke på svar. I stedet fulgte han Aflaves blikk og så at de tre bevepnede ungguttene som hadde voktet på ham tidligere, nå sto I en klynge og visket seg imellom på en illevarslende måte. Hva de fare? Spurte Jeble. De bevepnede ungdommene I denne byen har for vane å velge seg ut et tilfeldig mål som en av dem så fyrer av et slengskudd mot. Så sikter de andre og skyter, en av gangen. Det en sport for dem, et spill de driver med når de kjeder seg. Den som treffer målet, vinner. When I see what civil war has done to the Somalian people, yeah. You really describe
something fundamental changes. You become afraid. You never know who is your friend, who is your enemy. Yeah, yeah. All these things, you become very nervous. You cannot trust your government. Yeah. Then when you migrate, I sort of feel you would bring this with you. Mistrust also. Yes. Fear. Mistrust, fear of institutions, of your neighbors. Yeah, yeah, yeah. But you know, therefore, this is why you need a psychologist, psychotherapist who can help you go through it. In my writing, in a general sort of way, as well as subliminal way, I like to follow the story of Somalia. Naturally, without obviously compromising the artistry, my novel writing, or anything. But I, you know, I continue following the story of Somalia. Do Somalis recognize their country when reading your books? They do. They agree with you? Yeah, they do. Nurdin Farah, you're going to be interviewed in here in Somali for Norwegian Somalis. What are your expectations for this meeting? Well, first of all, this is not the first time that I'm meeting the Somalis in Norway. I have met, in fact, last time I was in Stavanger, I met the Somali community. People often would like to hear my opinion, and then I also like to know where they stand on many different issues. Quite often, I learn a lot. Quite often, I say my opinion. And especially with regard to when I speak to, for example, Norwegian Somalis, I always tell them what their responsibilities are in the country in which they live. Jeg har kommet hit for å se Nordin Farah, fordi at han en kjent somalisk forfatter, en kjent internasjonal forfatter. Og han skriver veldig mye om Somalia og de utfordringene Somalia møter som et land og som folk. Jeg håper jo han skal både snakke litt om politikk, da, somalisk, hva som foregår i Somalia, hvordan han ser det, men også om kulturen, ikke minst, og det han har skrevet om i de forskjellige bøkene sine. Ja, han, jeg har lest alle. Han er stor forfatter. Ikke bare at han en somaliere, men han stor forfatter i forhold til litteraturen mot han skriver, og at han skriver utifra et afrikansk perspektiv. Og mens Nurdin Farah møter norsk-somalierne her på Litteraturhuset i Oslo, skal vi få noen fakta om dette landet som har ført så mange av sine innbyggere i landflyktighet. Somalia ligger på Afrikas østkyst, et karrig ørkenland på Afrikas horn. Landet har i flere tiår vært herjet av borgerkrig, og staten har gått i oppløsning. Krig og sultkatastrofer har ført millioner av somaliere på flukt. Rundt 20 000 av disse bor i Norge i dag. Mange norsk-somaliere har bakgrunn fra nomadesamfunn. De sliter med å finne seg til rette i det urbane, moderne Vesten. Analfabetismen stor, og bare 3 av 10 norsk-somaliere i arbeid. Få flyktninggrupper så stigmatisert i Norge i dag som somalierne. En annen somalisk forfatter som var i Oslo samtidig med Nurdin Farah, 29 år gamle Nadifa Mohammed, som nå bor i London. Hun har skrevet en gripende fortelling om sin egen far. It was a story that I'd heard throughout my life, but only in snippets, only small parts. So when I started interviewing him much later on, I was amazed to hear that this story was something that my own father had experienced, and he'd done all of these crazy things as a child. There was an ancient acacia in a savanna called Gombara Habanka, and I sat under the old tree to rest in the little shade it provided. I sat and listened to my heavy breath fall and rise, rise and fall. Then suddenly, I felt a smooth hand caress my back and move towards my belly. I looked down in shock, and Hogeye, there was not a hand, but a huge mamba curling around my belly. I was scared its heavy body would crush you, so I didn't move even 1 inch. But it stopped,
and laid its devilishly wise face against you and listened to your thumping heartbeat. Fortellingen om hvordan Jama Mohammed kom til verden ved siden av en svart mamba var en av de få historiene Nadifa Mohammed kjente til om far sin. Nadifa var knapt født da faren forlot Somalia og familien og tok hyre på engelske båter. My father lived abroad. He lived in the UK while I was born in Somalia and spent my early life in Hargeisa, which is a town in the north of Somalia. So we came to join my father in London, and I was amazed to hear that this story was something that my own father had experienced. It felt to me as if it was something that you'd read about, you know, in centuries past, or you'd watch in a film. It didn't sound like a normal life or a real life to me. I wanted to name you God, meaning black mamba. Your father just laughed at me. But when you slithered out with your beautiful dark skin and your smell of earth, I knew what your name was meant to be. I kept it as my special name for you. Svart mamba er delvis mytisk og delvis biografisk. Handlingen følger den 11 år gamle Jama fra han mister mora si og begir seg ut i verden på leit etter faren. Da han omsider kommer til Sudan, er faren død, og den hjemløse gutten innser at han må klare seg selv i livet. En reise som ender med at han blir barnesoldat i Mussolinis hær på feil side i den somaliske motstandskampen. It was sad to hear that he'd, you know, worked for the Italian fascists during the Second World War, but I understood why, and it's also sad for you to see your father as a vulnerable child on the streets. So it was very sad in parts, but other parts of his story were completely inspiring and gave me a renewed respect for him and appreciation of who he is. Historien om Jama Mohammed ble lansert på norsk under bokmessa i Oslo i høst. En gledelig overraskelse for forfatteren som egentlig skrev boka for sin egen familie. The first people I wrote it for were my nieces, the children in my family. They're very little and they've been born in England and, you know, they call themselves Somali, but they're living in a very different world. So I wanted them to know about their grandfather's story. And then I thought, okay, it'd be interesting to get it published. Does that mean that a very little of Somalian history is written down? Oh, completely, absolutely. If it was written down, it was normally by the colonial powers, the British, the French, the Italians, and the accounts we have are very prejudiced and biased, and they don't include the stories of people like my father because they were seen as insignificant. So there's a whole kind of, there's a social history we're missing and political history from a Somali perspective. Everything is told from a different perspective. So I think only now are we trying to record our history. Dere har vært inne i 2 timer nå om Nuruddin Farah. Hva var det mest spennende eller det mest overraskende han hadde å by på? Alle bøkene er veldig interessert for meg. Og det som var enda interessert at jeg ser han levende. Jeg ble til å lese bøkene sine, men jeg har aldri sett han. Det var kjempestor interesse her. Spørsmålet som jeg har spurt, det er spørsmål som alle somaliere tenker på. Og dette med kultur, har vi samme forståelse for begrepet? Fordi den kan slå helt feil av og til. Når folk krever av en person som har vært 25 år i Norge og oppfører seg akkurat typisk somaliere. Jeg har reist nå til Somalia etter 25 år, og så oppdaget at ting har forandret seg i hjemmelandet. Og det som jeg kaller somalisk kultur, det er noen som er i bakhodet mitt, men i realiteten finnes ikke i dag. Var det mye ulike standpunkter? Ja, det var sånn forskjellig mening og hva folk syns ikke seg. Hvordan var det det han skrev? Og det er noen som spurte at han er feminist. At han skrev bøkene sine, så var han feminist. Han støtter kvinnens kamp. Men han forklarte at han mener ikke noe vondt for mennene.
Men det fordi at den gamle kulturen var sånn veldig hard mot kvinnene. Og han har far, og han har søstre, og han har mødre. Han har mor, og derfor...